Norge har langt færre marinefartøy og kampfly enn det som blir hevdet offentlig. De har drevet bevisst og systematisk desinformasjon. I tillegg mangler Norge viktige kapasiteter for å kunne forsvare seg i en krig. Forsvaret har vært underfinansiert med rundt 2 milliarder kroner hvert år. En ressurskrise har rammet det norske forsvaret. Hva er det fineste vi har i dette landet? Er det fjellene? Er det fineste det som ikke er så lett å få øye på? Som at vi kan mene det vi vil? Tro på det vi vil? Kjære venner, det som nå skjer i Ukraina og Russland har fokusert oss. Vi er heldige, vi som bor her. Og vi har mye som er verdt å ta vare på. Vi vil styrke det norske forsvaret. Et uhyre viktig bidrag til vår egen og alliertes sikkerhet. Men hva er sannheten om tilstanden til det norske forsvaret? Hvordan står det til med Norges forsvarsevne? Vår gjennomgang av ressurssituasjonen i det norske forsvaret viser et stort misforhold mellom det som sies på offisielt hold og virkeligheten. Den forsvarsstrukturen som Stortinget har vedtatt er grovt sett fra 2006 og frem til i dag underfinansiert med, altså driften av den, har vært underfinansiert med rundt 2 milliarder kroner hvert år. Og det ser vi jo resultatet av, at det forsvaret vi har i realiteten utgjør ikke mer enn rundt halvparten av det forsvaret vi har på papiret. Dersom forsvarssjefens forslag til fagmilitært råd blir fulgt av regjeringen og Stortinget, vil Sjøforsvaret krympe fra 23 fartøyer i dag til 10 fartøyer om bare få år. Og det er kapasiteten Norge har på papiret. Vi har problemer med at vi har alt for få seildøgn for fregattene våre. Vi har et problem med at ubåtvåpenet vårt er i ferd med å bli utrangert, og vi har enda ikke fått en enighet om hvor viktig det er at vi skal kjøpe nye ubåter. Vi har problemer knyttet til marinekommandoen, som er veldig viktig, spesielt i det å forsvare av langlandsplasser for alliert unnsetning. Forsvarsbudsjettet har mistet kjøpekraft, slik at det har ikke vært mulig å holde i operativ stand de våpensystemene, de kampfly og fartøyer som vi har anskaffet for flere titalls milliarder kroner. Offisielt har Norge 5 fregatter, men i virkeligheten har vi 2 operative fregatter. Bare én båt har i lange perioder hatt full kampkraft. Det er jo helt feil. Det er i hvert fall det som ble formidlet fra folk som jobber i forsvaret, at det har vært situasjonen i lange perioder tidligere. Ja, nå har vi gjort betydelige grep de siste årene. Innad arbeider forsvaret på spreng for å flytte stillinger fra stabsfunksjoner til operativ virksomhet. Men målet om å få 3 eller 4 operative fregatter synes fortsatt å være langt unna. Vi har i dag kanskje mulighet til å bruke 3 eller 4 fregatter hvis vi bemanner dem opp. Men sånn, hvis alarmen hadde gått i dag, så hadde vi ikke kunnet stilt det. Det vil ta tid før vi er i posisjon, før vi kan for eksempel seile 4 fregatter eller 3 fregatter. Sjøforsvaret mangler både personell og er sterkt underfinansiert. I forrige uke seilte vi 4 fregatter. Og det er helt riktig at vi har 1 fregatt som vi har tatt deler for, på grunn av utfordringen med tilstrekkelig deldager, for å klare å holde de 4 andre i drift. Forsvarsskiller vi har snakket med opplyser at forsvarssjefen isolert sett snakker sant. Men de 4 fregattene seilte samtidig bare i noen få dager. Da det skjedde, var det første gang på de 10 årene som er gått, siden Norge mottok de 5 fregattene, som kostet over 20 milliarder kroner. Fortsatt er det bare 1-2 fregatter som permanent er fullt ut operative. Sjøforsvaret mangler dessuten reservedeler for mer enn 500 millioner kroner. 2 av fregattene bygges som delelager. 1 båt permanent og ytterligere 1 fregatt i perioder. Forsvarskilder hevder dessuten at båtene heller ikke har nok ammunisjon og sjømålsmissiler til å kunne være med i mer enn én trefning.
ja, det er ikke bra i det hele tatt. Jeg skulle jo ønske at Norge var det eneste NATO-landet som var i den situasjonen, men dessverre så er Norge relativt representativ for det europeiske NATO. Dersom vi skulle komme i en artikkelsituasjon og USA ville bestemme seg for å stå over, slik enkelte NATO-land har gjort både i Afghanistan og Irak og Libya, så ville ikke NATO være en militærallianse, det ville være en selvmordspakt. Haakonsvern utenfor Bergen er hovedbase for det norske sjøforsvaret. Konsekvensen av ressursmangelen preger livet på Olog-stasjonen. Jeg har også hørt ryktene om at sjøforsvaret ligger an til å få kutt. Og, som på helt generelt grunnlag så vil jeg si at en ytterligere redusering av forsvaret og sjøforsvaret vil ha konsekvenser for forsvarsevnen. Han er sterkt bekymret over kuttene i seilingsdøgn og dårlig bemanning. Altså, vedlikehold og reservedeler og alt er en ting, men det er tross alt besetningen og evnene da, som avgjør veldig mye. Redusering i seilingsdøgn for eksempel vil ha et negativ effekt på øvingsnivået. Absolutt. Av de 6 kystkorvettene Norge har Norge i lange perioder bare hatt 4 båter operative. Sjøforsvaret mangler penger til mannskap, reservedeler og seilingsaktivitet. Korvettene er foreslått avviklet. Årsaken er pengemangel. Ubåter er en viktig avskrekkende kapasitet for en sjøfartsnasjon som Norge. En militær motstander kan aldri være sikker på hvor ubåtene befinner seg. Av 6 ubåter har Forsvaret i lange perioder bare hatt 1 ubåt som seiler. Årsaken er mangel på mannskap og for få reservedeler. Sjøforsvaret arbeider nå hardt for å greie å drifte 2 operative ubåter, med til sammen 4 ubåtmannskaper. Målet om 3 operative ubåter synes fortsatt å være langt unna. Regjeringen slo i statsbudsjettet for 2016 fast at 1 ubåt skal ligge fast i Nord-Norge. Ambisjonen er at denne ubåten skal ha 250 seilingsdøgn per år. Forsvaret klarer heller ikke drifte alle minijaktfartøyene og minesveperne. Vi har 3 av hver, men bare 2 av hver har i lange perioder vært operative. Alle fartøyene skal etter hvert avhendes. Forsvaret skal markere og forsvare norsk suverenitet. Herunder sikre norske ambassader og norsk skipsfart, samt drive ressurskontroll til havs og grenseoppsyn langs den norsk-russiske grensen. Det er slik Forsvaret liker å vise fram sine F-16 kampfly. Utad hevder Norge at vi har 57 fly til sammen. Men i flere år har tallet ligget et sted mellom 10 og 16. Vi har nok betydelig flere kampfly tilgjengelig nå. Du refererer til et tall som nok var på absolutt det verste når vi hadde utfordringer med sprekkdannelse. Da det tidlig på sommeren 2014 ble funnet sprekker i skroget på flere av flyene, ble kampflyene satt på bakken. Norge var uten fungerende kampflyvåpen i nesten 3 måneder, forteller forsvarskilder. Reparasjonene pågår fortsatt. Jeg er forberedt på å forsvare landet vårt. Flymangel fører også til at de færreste kampflypilotene får flytt nok til at de tilfredsstiller NATOs minimumskrav. 180 flytimer per år. Vi har utsatt kjøp av nye kampfly lovlig lenge. F-16-flyene kom til Norge var tidlig på 1970-tallet. Og vi burde ha kjøpt nye kampfly på 1990-tallet. Så visste vi da at F-35 var under oppseiling. Velvitende om at det gamle materiellet ville være utslitt og utrangert før det nye materiellet kom på plass. I 2001 bestilte Forsvaret 14 nye helikoptre av typen NH90 til fregattene og kystvakten for å erstatte de gamle Lynx-helikoptrene. Først i 2014 ble det første helikopteret operativt 6 år forsinket. I mellomtiden er de gamle helikoptrene utfaset, uten at de nye helikoptrene er fullt ut på plass. Forsvaret har 18 helikoptre av typen Bell 412. Helikoptrene brukes til å gi taktisk transportstøtte til hæren. Men helikoptrene er nå gamle og har hatt mange uhell og store driftsproblemer.
og nå mister trolig hæren tilgang til helikopterne. 9 helikopter skal øremerke spesialstyrkene, mens 9 trolig vil bli utfaset. Den norske hæren brukes som et eksempel på politisk handlekraft. Norge har kjøpt nye CV-90 kampvogner, som er blant verdens mest avanserte. Den var tuftet på bred politisk enighet om betydningen av en modernisert og slagkraftig hær. Og vi har behov for å forsterke og fornye forsvaret. Men det er fortsatt store mangler i hæren. Norge har i dag 56 stridsvogner av typen Leopard 2. Bare 36 av disse skal moderniseres. Forsvarseksperter sier at Norge med dagens hærstruktur burde hatt minst 108. Bare slik har hæren mulighet til å yte en viss motstand i tilfelle en fiendtlig invasjon av Norge. Samtidig nedbemanner Forsvaret stadig. Fra 1993 og frem til i dag er hæren redusert fra 165 000 soldater. På papiret hevder Forsvaret at hæren er for 9000 personer, men det er bare en papir her. Det reelle tallet er 6500, sier Forsvarskilder. Heimevernet som skulle ta over mange av oppgavene til hæren, er samtidig nedbemannet kraftig. I 2005 hadde Heimevernet 87 000 soldater. I dag er det 42 000 soldater. Forsvarssjefen har foreslått, på grunn av pengemangel, å ytterligere nedbemanne til 30 000. Men regjeringen vil bare justere ned til 35 000. Hvis vi skal ha et landsdekkende heimevern som er til stede i hele landet, som ligger i det begrepet, så er det helt åpenbart at vi også må ha en styrke på tilsvarende nivå som det vi har i dag. Det har dagens generalinspektør i heimevernet slått veldig klart og tydelig fast. Så dersom en gjennomfører de forslagene som ligger i forsvarssjefens råd, så betyr det at en går vekk fra å ha et landsdekkende heimevern. Vi er i hvert fall bekymret. Vi opplever at vi i dag har et minimumsforsvar, og kanskje er vi også under et minimum, gitt at kravene til Forsvaret med en ny sikkerhetspolitisk situasjon har endret seg vesentlig de siste 2 årene. Hovedutfordringen er hvordan vi finansierer Forsvaret. Vi har ikke vært villige til å kompensere den særskilte fordyrelsen av militært materiell, og da har både forsvarssjef og politikere vært tvunget til å ta stadige kutt, bruke ostehøvelen. Og nå har vi høvlet Forsvaret så langt ned at vi er bekymret, vi er på et kritisk nivå. Skulle du ønske som forsvarssjef at det var enklere for deg å snakke åpent om hvor lite du har og hvor mye du egentlig trenger? Nei, det trenger jeg ikke, fordi at dette er den daglige og årlige diskusjonen med politisk ledelse. Det er mye gradert informasjon som ligger i dette her, og derfor må den bli i dialogen mellom forsvarssjefen og regjeringen, ikke i offentligheten. Men orienterer dere rutinemessig Stortingets forsvars- og utenrikskomité om hva Forsvaret faktisk har og ikke har av operative kapasiteter for politikerne og i Stortinget den informasjonen? Det gjør de, og de blir orientert rutinemessig av forsvarssjefen som de har blitt gjort gjennom lange tid. Jeg synes det er sterkt problematisk at Stortinget vedtar en forsvarsstruktur og så unnlater å finansiere driften av den samme forsvarsstrukturen. Det er jo et slags bedrag.